At han får høre det, så misliker han det. Og det vet vi egentlig stort sett. Om det er kone, eller barn, eller foreldre, eller venner, eller familie, eller slekt, eller kollegaer, hvem det måtte være. Og det er en generell regel, som ikke bare gjelder for muslimer, men det gjelder alle mennesker. Det er rettet mot muslimer. Allah subhanahu wa ta'ala oppdrar dem troende, og sier lei ofte, ikke baksnakk. Og så kommer det med eksempel. Men det gjelder absolutt alle. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, som jeg antageligvis tror jeg er nok så sikker på, at Mellom Osavi tok opp det med himmelsfart, hvor profeten sallallahu alaihi wa sallam så noen mennesker som hadde lange negler av kobber. Og han gjorde ikke det, nei. Sånn. For himmelsfart er et veldig stort tema. Og det er ikke sikkert man greier det å bli ferdig med i løpet av en halv time, eller hvor lenge? To timer. Ja. Når profeten sallallahu alaihi wa sallam gikk sammen med Jibrail alaihi salam, så ble det vist flere forskjellige kategorier av omærlig folkegruppen til profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, blant dem som var en gruppe hvor det var kvinner og menn som hadde lange negler av kobber, som tok kjøttet fra ansiktene sine. Men Jibrail, hva er dette her? Ja, Rasulullah og Allahs profet, her er det folk fra din omme som drev med baksnakking. Og det er den straffen de får. Midlertidig straff, kaller jeg det. Kall gjerne varetekt. Vanlig straff etter kommer alltid etter dommen. Så det er det som skjer i Baza. Fra en blir begravd i graven sin til Allah subhanahu wa ta'ala gjenopplever alle skapninger og mennesker. Og så begynner regnskapet. Så der viste profeten sallallahu alaihi wa sallam, eller profeten sallallahu alaihi wa sallam, fikk sett det, og så forteller han det til omme. At baksnakking er, at det ikke bare slutter her, men det fortsetter videre. Og den hadithen som var med på al-ghibat og ashaddu min az-zina, baksnakking er mye verre enn selve zina, eller horskap, så sa de Rasulullah, hvorfor? Jo, når du gjør zina, så bryter du Allah subhanahu wa ta'alas ordre. Hakukullah bryter du den. Og når du gjør zina, så vet du at nå gjør jeg en synd. Altså, sensoren inni der kategoriserer med en gang. Her var det en synd. Og når du erklærer det en synd, så betyr det at du automatisk aksepterer, om du ikke gjør det, så aksepterer du at nå har jeg gjort en synd, så må jeg be om tilgivelse. Er dette alle? Så det er en mulighet for at etter å ha gjort synd, selv om det er som en zina, så har du muligheten til å be om tilgivelse. Men ghibe, der er to rettigheter. Hakukullah, Allahs rett, og hakukul ibad, menneskes rettigheter. Så hvis en person har gjort ghibe, og så kommer han i moskeen, helt første rekke, selve hvor imamen pleier å stå, og så står han 24 timer eller hele livet og ber om tilgivelse, så blir det ikke tilgitt. Hvorfor? Jo, det skal oppfylles to krav. Hakuk al-ibad, må han starte med. Han må gå til vedkommende. Bror, eller søster, eller mor, eller far, eller venn, eller hva det er. Jeg har baksnakket deg, og ber om tilgivelse. Jeg ber om at du tilgir meg. Og så har ulema, eller lærte skrevet, at det er ikke bare nok der. Han må også gå til andre folk som var i stedet. Jeg snakker om bror Muhammed. I tilværelsen av dere, så er det ikke bare Muhammed som er inne i bildet nå, alle sammen. Men man må gå tilbake og si, du, sorry, nå gjorde jeg en tabbe. Jeg har bedt han unnskyldning. Og ikke sånn diplomatisk unnskyldning. Nå har jeg sendt brev om man aksepterer eller ikke. Det er religiøs tilgivning. Så forskjell mellom ghibe og zina.
Og profeten sallallahu alaihi wasallam er den største personen i menneskelig historie som kan oppdra mennesker. Siden zina-biten har kommet inn, så bare gir jeg et lite eksempel. Profeten sallallahu alaihi wasallam hadde en sånn samling som dere har her. Folk, sahaba sitter rundt og hører på han, spør. Han forteller dem om hva sharia er. Koranen har kommet, han leser til dem samtidig som han tolker Koranen. Så kommer en gutt, en ung mann, står bak der, og så bryter han og sier, ja, Rasulallah og Allahs profet, tillat meg at jeg kan gjøre zina. Gi meg tillatelse til at jeg kan gjøre zina. Uansett den største imamen, eller muftien, eller hvem det måtte være, så ville han bare gitt tegn til folk av sine, ta han og gi han skikkelig juling. Spør du sånn åpent om sine? Men det var ikke, som en person, det var Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, som sier, la plass til han, kom hit. Han kom hit, så spør profeten sallallahu alaihi wa sallam, liker du at noen skal gjøre zina med din mor? Nei. Så svarer profeten sallallahu alaihi wa sallam, samme med andre folk. De liker ikke at noen skal gjøre zina med deres mor. Og så kommer søster, og så kommer datter, og så kommer kona, og så kommer tanter. Og han svarer nei. Og profeten sallallahu alaihi wa sallam fortsetter med å si at samme med andre mennesker. De liker ikke. Han sahabi forteller at profeten sallallahu alaihi wasallam etter å ha fortalt dette, så tar profeten sallallahu alaihi wasallam hånda si og legger på brystet hans. Og så gjør det. Og Allah rens bort hans synder. Tilgi hans synder. Og bevar hans skjønnhet. Og så står han og så sier, ja, Rasulallah, det verste jeg vet om, det største jeg misliker, det er zina. For noen minutter eller sekunder siden, så var situasjonen helt annerledes. Etter at profeten sallallahu alaihi wa sallam har gjort det her, så har det kommet forandret. Men, det er et tegn til etterkommere om at når dere skal veilede folk, gi dem religiøs oppdragelse, så er det viktig å bruke riktig metode. Så var spørsmålet, hvordan får man tilgitt? Noen ulema har brukt, blant annet Bayhaqi har nevnt, inna min kaffarat al-ghibati an yastaghfir liman aghtab, taqul Allahumma aghfir lana wa lahu. At når du har jo snakket noen, og det du har sagt har ikke kommet frem til velkommen enda. Og be om tilgivelse, hvilken måte er det? Jo, da sier du, Allahumma, og vår Herre, velene, tilgi oss. Og samtidig så sier du, tilgi han også. Om det var Muhammad, Ahmed, Abdurrahman, hvem det var, i baksnakket, så sier du samtidig. Men så sier lærde at hvis det du har sagt har kommet frem til vedkommende, han har hørt det du sa, og nå har du faktisk såret han, så holder du ikke med dette her, da må du gå og be om tilgivelse fra ham. Og hele går rundt, egentlig. Det er med første å bygge opp samfunnet. For det andre, hvor stor verdi er en muslim har i samfunnet? Er han verdt noe? Hvis ja, hvor mye? Profeten sallallahu alaihi wa sallam, når han dro til Mekka for å gjøre Hajjatul Wida, den talen som er blitt kjent med khutbatu Hajjatul Wida, eller siste talen fra Hajjatul Wida, den siste hajj profeten sallallahu alaihi wa sallam gjorde, er
akseptert av mennesker i verden i dag.